my hand, she's sound asleep, and she's sweeter now than the wildest dream. Could have seen her, and I watch her slipping away, but I know I'll be hunting high and low. There's no end to the lengths I'll go to hunting high and low. There's no end. Velkommen til oss, Stian Andersen. Da så vi tre gode kompiser på slutten da. Ja, gjorde det. Ja. Du, jeg har jo lyst til å snakke med deg masse om å ha, men jeg har lyst til å begynne med på en måte begynnelsen. Hvorfor begynte du å ta bildet? Du, det begynte vel med at jeg alltid vært fascinert av hiphop-kulturen. Og jeg lærte meg å breakdance, og så lærte jeg meg å DJ. Og så fikk jeg ikke til å tegne og male graffiti. Åh, så dumt! Ja, kjempedumt! Ja, det dumt! Og da ble det, men det var sånn hell i uheld, alt det på å si. Da tok jeg opp kamera i stedet, som en ersatning. Hvor gammel var du da, tror du? Kan vel ha vært en 14-15 år, tenker jeg. Ja. Mm. Og jeg skjønte at det første, liksom, når du på en måte skjønte at dette er jeg ikke så aller verst til, da var på en Dum Dum Boys-konsert. Ja. Hva skjedde? Jeg var ikke gammel nok til å komme inn i gang. Jeg spilte på Rockefeller. De hadde, var på Splitter Pinner-turnéen sin. De hadde akkurat på en måte virkelig blitt Norges største rockerband. Jeg tenkte at disse her må jeg fotografere. Og satte i den første sort-hvit rullen min i kamera. Og så ble jeg veldig fornøyd med resultatet. Så jeg tok med meg bildene på den neste gang de spilte i Oslo. Store kopier og skulle ha signaturer. Og så ja da, gikk inn på bakrommet, så kom han ut. Eller de kom ut da, så sa de, kan vi få noen av de bildene her, det var kjempebra. Ja, jo, vær så god, ta det dere vil ha. Og så ringer manageren da noen måneder etterpå, spør om de kan bruke det på Englefjes-singeren sin. Og da var det gjort. Da var det gjort, rett og slett. Fantastisk. Og du har jo tatt bilder av mange stjerner. Vi roter litt i arkivet, men kan se på et lite klipp som vi fant her, kikk på dette. Er det noen norske artister som du mener har en distinkt image? Jeg synes det veldig få, for å være helt ærlig. Det noe norske band sliter veldig mye med, sånn sett i forhold til utenlandske band. Hva som feil, da? Så de tenker veldig lite image generelt. Altså, de må tenke en helhet, liksom. Altså, velge seg ut sånn vil de være, og det føler vi er oss som band, liksom. Og det må man gjøre på cover, pressebilder, live-sammenheng, TV-show og generelt når de er altså, som band. Det var lenge siden. Jeg tror vi snakket 1998 eller noe sånt. Ja, mulig. Robbie Williams var der som var der. Det var Robbie Williams. Men hvordan er det å møte disse store stjernene og skal ta bilder av dem da? Sånn, i det tilfellet med Robbie Williams så er det veldig hektisk. Da har man liksom kanskje to minutter på seg om tilmålt tid. Ja, hvordan klarer man å ta bra bilder da? Da må man være godt forberedt. Ja, hva gjør du da? Først og fremst. Nei, altså, veldig ofte så blir det her gjort på, enten så blir det gjort i konsert rundt konsertstedet de spiller, eller som oftest på hotellet. Så blir det å komme opp og så location scoutet, prøve å finne noen flotte steder å ta bildene på. Ja, det her tok jo en heis av alle steder. Men det, det var en sånn unik greie jeg klarte å spille med folk til lys som var der og sånne ting. Det er jo litt sånn dogme, ikke sant, hvor man blir litt sånn knebla, men så er det litt spennende også. Om man klarer det på den korte tilmåten. Ja, rett og slett. Ja. Men da blir du sikkert glad når du plutselig får lang tid, for du ble altså invitert med på turnéen med å ha i 2008. Hva tenkte du da? Hva tenkte jeg da? Altså, jeg følte vel at det var et sånt, det er på en måte et litt sånn stort ansvar også, ikke sant? At now or never. Altså, det må jo bli bra, ellers så har jeg dritrett, alt jeg på å si. Og hvorfor fikk du lov? Det var, jeg tror det kom til et punkt også hvor jeg følte at nå har jeg faktisk muligheten til å kunne komme med en sånn idé til bandet, som en av de få da. At det var litt sånn,
følte liksom på det ansvaret også, at ja, ja, jeg kan gjøre det nå, og nå må du gripe den sjansen, rett og slett. Ja, for det ikke mange som har fått lov å følge dem så tett og så mye som deg. Hva gjør det da å få lov å følge AHA, som jo Norges største rockeband, må man kunne si, og følge dem offstage, altså ikke på scenen bare, eller framfor scenen, men også i alle andre settinger når de på tur? Ja, det liksom det som spennende. Altså, man står på scenen i 2 timer, kanskje. Og så er det 24-48 timer til neste gang man står på scenen. Og det skjer veldig mye mellom der. Og kunne beskrive det livet som faktisk foregår mellom de intense øyeblikkene der. Og det jo litt sånn høyt opp, jeg skal ikke si langt nede, men det altså... Det store kontraster. Veldig store kontraster, ikke sant? Og mye tomhet, stillhet og ensomhet. Og det jo litt av den historien jeg har lyst til å fortelle også. Ja, og da synes jeg du viser Bokidi, for du viser på en måte den ensomheten som vi som fans kanskje aldri ser. Vi ser de som rockestjerne på en scene og masse hylende folk. Men så sitter de der da, og tenker. Helt riktig. Vi ser et bilde her nå som jeg tror vi kan få lagt ut et bilde av Magne Fureholmen, der han sitter og ser på en TV-skjerm. Hva er det for noe? Ja, dette her er en lite pauseklipp, holdt jeg må si. Altså, dette er i New Jersey, hvor de spilte inn aller siste albumet sitt. Hvor da Magne har en liten pause i innspillingen og ser faktisk på Obama sin siste tale før han vinner valget i 2008. Tror jeg. Så det er et sånn historisk øyeblikk. Ja. Men følte du noen gang at du var i veien? Når du er jo ganske tett, liksom. Ja. På sett og vis. Det er jo litt med det. Når man tilbringer lang tid med de, så er jo fordelen at man blir litt usynlig, at de blir litt vant til deg, og slutter å se på deg som fotograf og glemmer litt at du er der. Men det er klart, altså, det er veldig sånn intimt og sårbart øyeblikk, sånn rett før de skal gå på scenen, for eksempel. Men det også blir jo litt sånn vane for alle mann, inkludert meg selv, på en måte. Og man må på en måte bare... Så er det en del kode, ikke sant? En del do's and don'ts, men jeg satte som krav at man skulle ha access all areas, på en måte. Og få lov til å fotografere hele tiden. At de ikke skulle få lov til å lukke noen dører og si at nå får du ikke lov til å ta bilder. Og det fine er jo at de skriver i boka her at hvis de skulle ha laget en bok, så hadde de håpet hun skulle være sånn som den som du har laget. Og de er veldig fornøyde med å skrive at de føler at de kjenner seg selv igjen på bildene. Det må jo være litt godt for deg. Det er på en måte den ultimate anerkjennelsen, da, sånn i etterkant. Så det er fryktelig gøy. Ja, og nå håper du bildene skal ut i verden, eller? Ja, nå skal den først til London i januar. Og så jobber vi også med Tokyo, altså utstilling, fotoutstilling. Hva er den neste drømmen da? Nå har du liksom fulgt AHA. Hva skal du prøve på nå? Nei, det kan du si. Er det noen du drømmer om å fotografere? Først skal jeg være hjemme med familien da, fremover. Ja. Og så kanskje det dukker opp noen ting du ikke kan si nei til. Hvem vet. Det var i hvert fall veldig kjekt at du ville komme til oss og snakke om bildene dine. Tusen takk for at du kom. Nå skal vi få se hvordan det gikk med deg i konkurransen vår med. Her er Løy.